President, jeg har lyst til å si at debatten har vært opplysende i den forstand at her har man hatt felles mål, og at kvinners minne, så langt tilbake man kan huske, er at man har hatt et felles mål om at man skal få mer over fra vei til sjø, og at vi er inne i en eksisterende nasjonal transportplan, men at dette også skal være et mål for en neste nasjonal transportplan, og at faktum er at den politikken som har vært ført de siste 6 årene, og antageligvis de 2 neste også, det er at landtransporten øker. Så kan man jo spørre seg om det er fordi veiene våre er så gullende bra, eller om det er så veldig bra om at man med sikkerhet kan regne med at man kommer frem med varene til kontinentet og andre steder, fordi veiene tross alt i hovedsak henger sammen, og at det er flyt, og at man med sikkerhet vet at man kan komme frem. Og jeg tror ikke at landtransporten øker mest fordi man ser et mål der fremme om at man kan få dette over på bane i større grad. Og det er det jeg mener med at regjeringen ikke har oppfylt de målene om at man skal få mer over på kjøl fra vei. Avgiftene er også slik innrettet som noe av det viktigste insentivet med å redusere det at man frakter gods på veien, så er de altså innrettet slik at det er i dag mer lønnsomt å frakte på vei. Og til tross for at regjeringen sier at man har gjort en rekke tiltak, redusert avgifter, hilser det veldig velkommen, så er det altså slik at landtransporten øker. Og for aktørene og næringslivet så vet man, og de melder også tilbake, president, om at det er ikke en sømløshet, det er ikke en forutsigbarhet, det er ikke flyt i det å få varer fra et sted i landet ut til andre deler av landet, og at man med sikkerhet kan basere seg på å få disse varene på bane og på kjøl. Det jeg savner, president, i statsrådens redegjørelse, det er denne helheten. Det er å synliggjøre hvilke konsekvenser det har at man kan frakte gods fra veien og over til kjøl og over til bane. Men jeg skal nøye meg med kjøl siden det er statsråden sitt ansvarsområde. Avinor har altså synliggjort hvilke konsekvenser det har for flytrafikken hvis vi fikk dobbeltspor, hvis vi fikk høyhastighetsbane, eller hvis vi bygde ut flere firefeltsveier. Tilsvarende forventer jeg at statsråden og regjeringen gjør ved å synliggjøre hvor mange og hvor stor andel som med sikkerhet kan tas fra veien over på kjøl, og hvilken avlastning det vil være for veien, og hvilken trafikksikkerhet vi oppnår på den måten, og tilsvarende over på bane. Denne scenariooppstillingen, denne helhetstenkningen inn i en nasjonal transportplan, som vi er inne i nå, burde vært synliggjort i langt større grad, og jeg forventer at den i hvert fall kommer i neste. Og det er det som er utfordringen, president, til regjeringen, en manglende helhet i planlegging og organisering.